Hallo, hallo YouTube. Velkommen til en ny episode av Octodad. Spiller loader. Det loader. Der! Nå er vi i grocery store. Nå er vi i grocery store. Ok. Skal vi inn her, ja. Modern shopping. Find frozen pizza. Ok, hvor har vi pizzaen? Wow. That's a soda. Picking up soda for the big game, maybe for a big party, frozen pizza now. Skal bare ha litt pizza, ja. Okay. What? Mintcraft. Build a wall of flavor. Ah, jeg vil ha det creeper-rollet. Jeg skal ha creeperen. What? Ikke sprek! Fuck. Jeg holder den igjen nå. Han sprekte. Nei, jeg gjorde ikke det. Nei, det er kult. Minecraft-reveranse. Og Pac-Man også. Den osten er så Pac-Man. Men hvor har de pizza igjen? Er det noe pizza her? Kanskje jeg må i fryseren? Er det her fryseren? Ja, det er det kanskje. Er det noe pizza her, ja? Det der er ikke pizza her. Det er jo frozen pizza. Så nå åpner man den. Det går ikke å åpne her, nei. Ok, vi finner på noe. Jeg skal selvfølgelig gå inn her. Går ikke an å bare gå gjennom. Det er sikkert det jeg skal velge der. Ja, jeg kommer i hvert fall litt videre, ja. Kom igjen, da. Kan bare gå over, ja. Kom igjen, da. Hvordan kommer man seg over her? Det er det som er vanskelig. Ja, der, ja. Jeg er på toppen igjen. Neida, vi går bare gjennom her. Halla, damen. Jeg er bare i fryseren, ja. Det er ikke noe rart med det. Hvordan kommer man seg gjennom her? Det er det som er vanskelig, ass. Kanskje vi skal ta høyrebenet først. Small step for høyrebenet is a giant. Det er vanskelig å komme seg gjennom her. Er det egentlig det her man skal? Det må være det. Ok. Hvis vi bytter til legg, nei, armmodus. Ok. Grip tak i noe, det gikk ikke. Det er så vanskelig å gå gjennom her, altså. Kom igjen. Nei, jeg bare skyver meg selv gjennom. Kom igjen, dette går... Ja, det gikk. What? Hva skjer nå? Dunk. Au. Ja, det var en frozen pizza. Yay! Frozen pizza. Deeper dish, et eller annet. Ja. Supert, da har vi det. Grab some chocolate milk. Nei, jeg arbeider ikke her. Nei, ingen arbeider her. Her er det ingen som arbeider. Her er melka. Åh, sjokolademelka står bak der. Jeg ser den. Ok. Fuck deg, Merk. Fuck deg også, Merk. Dere er i veien for min herlige sjokolademelk. Fuck deg, Merk. Er dette rart for deg? Hæ? Fikk jeg mer sånn lilla greier i den barn. Hun syntes det var rart at jeg gikk ut og kastet melk på bakken. Hva er det for noe? Det er ikke noe rart på det. Det er ikke noe... Alle kaster melk på bakken. Oi, der. That Milk Company. Indi AAA Melk. What? Nice. Ok, vi går sånn litt fort. Opp til en mango soda. Ja, det er den som er oppe i flyet der. Selvfølgelig. Den så vi i sted. Den dumme brusen. Og sånn kommer vi oss opp her. Går det i det å ta tann? Nei, ser ikke sånn ut. Nei, kanskje vi skal gå på den andre da. Ja, det så ut som... Nei, det gikk ikke der. Kanskje det er bare jeg som suger på det. Jeg tror kanskje at det er jeg som suger. Ok. Jeg tror vi får ta det litt sakte. Nei, vi kommer oss ikke opp her. Kanskje vi skal rydde vei først. Det høres litt smartere ut. Kanskje det er den vi skal ha? Nei,
Den ble ødelagt. Jeg betaler ikke for det som er ødelagt i butikken. Revene er enda ned skrap. Ja, vi får rive ned denne mesken her oppe da. Kom igjen. Gå på skjerk. Ah, nice. Nice one. Riv det ned. Riv det ned. Det skal komme, nå går det å komme seg opp her, skal ikke det? Fuck off! Nei, jeg vet ikke hva som går seg opp her, altså. Er det i det hele tatt her? Nå kommer det seg opp. Ok. Ja! Jeg fikk den dumme brusen. Yes! Endelig. Det tok lang tid. Det tok dritlang tid. Lengre tid enn det burde ta, tror jeg. Men ja. Nå har vi den. Get Tommy's cereal. Ok, frokostblanding. Her er det frukt bare. Hvor er frokostblandingen? Frokostblandingen er her. The last sports Johnson. I hope nobody steals it. Er det normalt at de vil stjele ting, mens... Hei. Jeg hadde ikke tenkt å stjele fra deg, nei. Jeg bare skulle ha den. Stjel, stjel. Ja. Sports Johnsons. Ok, da har vi den. Er det noe mer vi trenger, da? Locate... Det var ikke meg, jeg skulle ha denne her. Du ser jo at jeg går så vekk uten å være mistenkt. Da går vi til fruktavdelingen. Der er vi The Perfect Apple, jeg ser det. Sup, folkens? Den. Er det perfekt? Hva var perfekt med det? Det var ikke rødt engang. What? Æsj. Get a sushi sample in back. Shit, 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 shit. Ok, jeg skal ha sushi. Hvor har man det? Hvorfor har han spillider nå? Det er her man kjøper sushi, kanskje? Nei, jeg må gå rundt. Selvfølgelig. Er det her som man får... Der er sushien der, jo. Hvorfor spiser han sushi? Ja. I will turn you into moderately priced sorcerer! Oh, fuck. Nei, jeg feilet. Jeg skulle løpe fram. Den er så vanskelig å styre, ass. Jeg ser jo kokken bak der nå. Det er litt fett. Ok, nei. Ok, vi må gå bort hit. Gå her, løp, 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 løp. Dumme esker, ass. Jeg er for rask for deg, sorry, ass. Åh, kom igjen, gå da. Kom igjen, gå! Åh, fy faen, det er så rask å styre, ass. Og så kommer jeg meg vekk derfra. Get unstuck, stod det. Hvordan gjør man det? Fy faen, jeg gjør den dritten her på nytt. Ok, da må jeg rette på musa mi. Det høres ikke bra ut. Jeg tar med pølsa inne. Legger plass pølsa der. Jeg vil ha et lite forsprang, så kanskje jeg skal starte her. Sånn. Fuck, jeg hater den delen her. Kom igjen. Gå, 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 gå. Jeg mener løp. Jeg driter alt glass. Jeg kødder ikke. Det er det vanskeligste jeg noen gang har gjort i et spill nesten. Kom igjen. Kanskje en av de vanskeligste spillene ever det her, ass. Vi klarte den. Nå ble jeg ikke støkk. Merkelig nok. Check out at front. Der, ja. Ja. Ja, det kan du lure på. Well, an answer would be appreciated.
Du gjorde ingenting, jeg lover. La oss gå nå. Jeg tror jeg skal ut her. Ja, det er mannen. Hva skjer? Det var ingenting. Er ikke det han som var i bryllupet mitt, forresten? Han som var i starten av spillet? Jo. Hvor betaler man? Ja, det er kanskje her. Må jeg gjøre det her selv? Ok, jeg må gå rundt da. Ok. Det var dritvanskelig. Må jeg virkelig gjøre det her selv? Scanna. Nei, frossenpizzaen. Den har jeg glemt. Dumme. Jeg klikker, hvis jeg skal fortsette å spille, den jævla ungen. Må jeg gå helt rundt for å få tak i frossenpizzaen igjen? Ja, greit, vi får gjøre det da. Der har vi en. Der går vi. Bort shit for å scanne igjen. Der. Down. Åh, jeg tror vi avslutter denne episoden her. Aquarium? Nei! Nei. Well, that makes two of us. What? Jeg tror vi avslutter denne episoden her, ja. Og fortsetter akvariet neste gang. Ok, takk for at du så på. Og trykk, liker og abonner. Ha det. Åh, ikke gå hjem alene. Ja, stakkars faren. Ha det bra.